Nei, altså, vi sitter her i dag. Det er en fantastisk gjeng. Vi er England, fremmed land for enkelte andre. Vært der før, kjenner til kulturen og landskapet. Det er greit. Så, men det som er fin gjeng, at nå må vi gjøre det beste ut av det. Vi har en del alkohol, vi skal bli med. Og så tenker jeg over, altså. Når vi kommer ut av det, så gjør vi for gutter, hæ? Nei, du kommer ut på dansegolvet, og du ser en sånn halvfeite. Greit, altså. Langt hår på musen. Vi har gutter i historien. Det er akkurat. Tenk ikke nå. Jeg tenker liksom fem, kanskje fem uker frem i tid. Du sitter der med gutter jeg som snakker, og så tre måneder på toget. Da er det liksom her. To spørsmål. Ja, hvordan var hun ikke? Har du mensen? Nei, altså. Har du langt hår på musen? Ja, det er sånn. Altså, ikke det. Ja, jo, det er jo det. Og så får vi den stemmen. Ja, skal vi ta med alt det jævlig gøy? Nå må vi ha alkohol, og vi må ha